Nå venter jeg på at Eveline, som er en YouTuber som Vilde, min agent, har hooket meg opp med, skal komme hit for å hjelpe meg litt med sminke. Jeg begynner jo å bli eldre og merker at jeg godt kunne hatt pittelitt mer kompetanse på sminkefronten enn det jeg har. Så jeg tror det første jeg skal gjøre egentlig er å vise henne hva jeg har i dag og hvordan jeg ville gjort ting. Og så får vi ta det litt derfra. Ok, her er kassa mi. Den står under vasken. Og det første jeg ser her, som ofte byr på problem, det er at jeg tar en ting i her. Og så får jeg drit på fingrene med en gang. Og da mister jeg litt lyst da. Ja, det skjønner jeg. Se her, ja. Litt av brynspenn. Og her er noe som har klistret seg sammen. Altså, hva har da skjedd opp her, tenker jeg. Det her er kanskje ikke den beste måten å oppbevare ting på. Nei, det er sikkert ikke det. Ok, men du har jo en del ordentlige altså, ting da. Alt jeg har her, det er ting jeg har fått i sånn goodie bags. Altså. Mm-hmm. For jeg liker jo ikke å bruke penger. Nei, det er det. Og derfor så er dette sånn gratis greier. Men liker du ikke å bruke penger, eller penger på sminke? Nei, jeg synes det, sminke er for dyrt, rett og slett. Ja. Så ditt er bare ESL? Ja, den er sikkert noe som jeg har glemt her. Som jeg da har stjålet. Men det er sånn, alt er så rar, fordi det ikke er noe jeg har kjøpt selv. Det er bare ting jeg har fått, så har jeg liksom... Jeg har plutselig noe med denne fargen her. Noe som du aldri kommer til å bruke, eller burde bruke, for den saks skyld. Men ok, her... er det jo rett og slett veldig mye som ikke passer deg. Ja. Det er jo det første man ser. Kanskje du begynner med å ta vekk det som ikke skal være her da. Altså, her er jo ting som er mange år gamle. Hva er dette blotting paper? For hvor gammel er den her liksom? Er den ny, eller har du hatt den lenge? Eller er den gammel? Er den... Jeg tror den er 10 år gammel liksom. Men det som er at bakpå alle produkter, sånn som her, så ser du det står 24M. Så det er jo en ting alle kan kanskje få med seg. Her bak så står det en liten krukke. 24 måneder etter at den her er åpnet. Men ikke litt sånn... Så skal den kanskje... Best før, men ikke dårlig etter. Jo, det er det. Sånn som på pudder og sånn da. Så kan jo det vare flere år, men 10 år varer ingenting. Nei. Den der husker jeg, den lille glossen du har oppi der. Når jeg var sånn 14, så hadde jeg den der. Det var mitt favoritt. Jeg tror ikke det finnes. Nei, det er sikkert ting her som er antikviteter, liksom. Ja, det første tenker nå jeg da, at kostene ligger oppi her sammen med dette glitteret, det er jo litt uheldig. Og så en lusekam. Ja, er det mye av det her? Luse? Hors, jeg er sikker på hvis du gjør sånn her, ja, du bruker det ikke, du? Nei. Bruker du ingenting? Nei. Sånn i dag, sånn generelt, liksom, hva bruker du da? Hvis du skal på fest, liksom? Hvis jeg skal sminke meg, så tar jeg på med mascara, og så, denne har jeg brukt når jeg mistet korka, men det er sånn, ja. Den blir liksom den fargen man er i huden, tror jeg. Den skal korrigere seg liksom. Ja. Mm. Så det er det jeg bruker. Den er ganske ny, ja. Faktisk. Sist gang du kjøpte sminke, du fikk noen sminke, når var det? Jeg tror vi fikk ganske mye sminke på Vixen for noen år siden. Ja. Da tok jeg det med hjem, og så slipper jeg opp i kassa min der vasken. Er det sånn at du vil kvitte deg med de tingene for å kaste det? Og så kjøpe nytt? Hva oppi her er det noe du vil ha, liksom? Altså, jeg vet jo ikke hva disse tingene er engang. Er det selv foundation? Nei, det tror jeg ikke. Herregud, bør jeg være flau? Det er ja, liksom ting jeg... Hæ? Æsj! Den er jo helt tørr! Nei, så det er jo ingen grunn til å ha disse tingene. Jeg vil jo heller ha ting som passer fresh, til meg. Er fresh, liksom. Og som er... Som jeg kan bruke. Det er en tester. Oi. Ja, men du ligner på noen jeg har sett før. Herregud! Det var jækla langt over. Ok. Ok. Det er ikke min farge, tenker jeg i hvert fall. Nei, men skal vi rett og slett finne en pose? Ja. Og kaste? For da kan jeg jo si litt om hvorfor det. For det er på en måte som du sier at ting går jo ikke ut, selv om det står at man kanskje skal åpne etter... Sånn som den her har et halvt år i levetid etter du har åpnet den. Det er jo veldig lite, det har jo ikke det. Du kan jo legge på, altså man bruker skjønn. Men når man ser liksom den... Her. Den har jeg hatt
länge. Den har du haft länge. Villa har jag säkert haft sin bodde i Italien för många många år. Inte sant? Mm. Så den må gå. Okej. Okay. Det är gammal i år. Husker den där också från jag var liten. Det är designet. Det till. Det är öjeskygge. Vit öjeskygge. Vit skimmerskygge. Kast mig tillbaka till 2005. Jag hörte nattop någon som sa att alla med vit öjeskygge är psykopater. Ja. Och jag kan ju skönna lite sån och lite ja. Mm. Det var faktiskt det var snack om att hon Veronica Ardru hon må ha vit öjeskygge. Ja, eller hon har vit öjeskygge och det är därför man kan konkludera med att hon står bak det drapet. Där tar vi nog där. Ja, det är ditt pulver som är över. Ja, det är lite fint då. Det är ju fint men så länge man inte det är så brukligt uppe i en box. Den var ju väldigt fin, vad känner du? Är det samma som du har på det? Jo, det är helt likt. Akkurat samma. Men vill du behålla den så kastar vi den här för det är den här som har gått ut över hela. Okej, okay, du likar kanske den? Nej, jag likte inte den. Ska se, lilla butterglas. Det trenger vi. Är det in? Ja, det är in upp på det andra där. Oh, lite som goter. Och här har du också en mörkare concealer än foundation. Tror du det går? Det har sett man har brukt på någon sminkvideo sån ja, för jag har nämligen sett en sminkvideo. En highlight contour. Highlighting heter det. Det heter highlighting, men det kommer du säkert aldrig att göra. Nej. Nej. Cast. En vipp. En vipp. Den här har fel topp till tingen. Oj. Det här ser ut som att som har gått i generationer. Ja, den är nog mamma sen. Är det sant? Mm. Från mor till dotter och vidare går den. I söppel. Youngblood. Hallå, jag har sålt Youngblood i alla år. Var har du fått den här ifrån? Vet inte. Är det ett bra märke liksom? Är han dyr? Ja, han är dyr, men han är det akkurat den logon här då. Den nya Youngblood logon ser inte sån ut. För den här var i 2000 och kanske 7. Så den går. Okej. Okay. Så nu har jag tydligen inte mascara längre. För det var brukt upp för längst. Vi har fått kvitta oss med en del färger som inte är så flatterande på mig. Bland annat den läppstiften jag har på mig. Så nu blir väl nästa att gå och bruka pengar på sminke. Det sitter lite långt inne känner jag, men Må man så må man, og det kan jo se ut som det kanskje kan være behov for å skaffe seg noen litt mer oppdaterte fargepaletter. Det her var på tide å kjenne at jeg har en veldig god følelse da. Det en deilig følelse å få rydda ut og se hvordan man blir etterpå. Så da skal vi, da blir dette en episode av dette sminkeprosjektet, og så blir det ny episode där vi faktiskt är ute och handla ett sån survivor kit for people that don't use a lot of makeup. Yes. Så det här är liksom första episoden. Och så kommer andra episoden på min kanal. Och så måste du visa mig i praxis hur jag kan bruka denna sminka både till vardags och till fest. Så yes. Det blir ju uppföljarna av dessa episoderna. Så visst vill se hur man har en vardagsmakeup med den nya kitet vi kommer att köpa. Gi videoen en tommel opp, hvis dere har lyst til å fortsette å se det. Linker alt annet nede. Gjør du det? Nei, men det kan jeg gjøre. Ok, bra. Let's go spend some money. Oh yeah. Yes.